Når det skal drepes, bruk rapp, muse og rottefeller. Ups, denne kålen hadde nok ligget litt lenger i fella. Jotuns Drygolin oljemaling, når kun det beste er godt nok. Og det beste av alt, du behøver ikke være helt god for å bruke den heller. Du behøver faktisk ikke være helt god i det hele tatt. Drygolin, godt smaker den også. Ord blir overflødige.